Leksjon 1. Profesjonell introduksjon. God morgen, jeg heter James og jobber med ABC-selskapet, og jeg har fulgt firmaets nylige markedsutvidelser med interesse. Hyggelig å møte deg, James. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Jeg er ledende strateg for det regionale utviklingsteamet. Jeg er interessert i å utforske et potensielt samarbeid angående det nye bærekraftige energiprosjektet firmaet deres nettopp annonserte. Det er mye hype rundt prosjektet, ettersom det er et av de første i sitt slag i denne spesifikke geografiske regionen. Selv om initiativet er i sterk vekst, er den langsiktige lønnsomheten av et så storstilt skifte fortsatt et kontroversielt tema. Vi tror at de miljømessige fordelene og fremtidige regelendringene til slutt vil favorisere de som handler tidlig. Jeg skal gi deg vår bedriftsprofil slik at du kan se på våre tidligere erfaringer med lignende infrastrukturprosjekter. Det ville være veldig nyttig. Har du en spesifikk tidslinje i tankene for når du ønsker å starte diskusjonene? Jeg foretrekker å arrangere et formelt møte mellom våre toppledere innen de neste 14 virkedagene. Jeg vil sjekke direktørens kalender og kontakte deg via e-post for å avtale en passende dato og tidspunkt. Jeg synes disse nettverksarrangementene er uvurderlige for å identifisere partnere som deler vårt engasjement for innovasjon. Jeg er enig. Muligheten til å engasjere seg personlig gir mulighet for en mye mer nyansert utveksling av ideer og mål. Jeg ser frem til å motta din korrespondanse og starte det jeg håper vil bli et svært vellykket samarbeid. Jeg vil også sende deg et sammendrag av våre tekniske krav, slik at teamet ditt kan forberede seg deretter til møtet vårt. Det er et utmerket forslag. Jo mer informasjon vi har, desto mer produktiv vil den første konsultasjonen vår være. Det var en glede å møte deg i dag, James. Jeg er sikker på at firmaene våre har mye å tilby hverandre. Gleden var min. Jeg er spent på å se hvordan vår samlede ekspertise kan drive dette bærekraftige initiativet fremover. Jeg tar kontakt snart. Kos deg med resten av symposiet og hovedtallene som er planlagt i ettermiddag. Takk. Jeg har tenkt å delta på forelesningen om fremvoksende markeder før jeg drar til flyplassen i kveld. Leksjon 2. Intense smaker. Jeg synes at å bruke ferske ingredienser i stedet for tørkede endrer kvaliteten på et hjemmelaget måltid fundamentalt. Jeg er enig, smaken vil bli mer intens og livlig hvis vi bruker urter som er høstet først i morges. Og hvilken type basilikum bør vi bruke som supplement til de spesifikke tomatsortene vi har valgt til sausen? Det er for tiden mye hype rundt bruken av sitronbasilikum i tradisjonelle middelhavsretter, noe som er ganske interessant. Selv om det er en trend blant moderne kokker, er det fortsatt et kontroversielt valg for de som foretrekker den klassiske genovese-varianten. Jeg tror den klassiske søte basilikumen er det mest passende valget til denne oppskriften for å sikre en autentisk smak. Jeg skal dra til det lokale markedet for å se om de har noen økologiske klaser som er spesielt velduftende og sunne. Synes du vi også bør tilsette litt frisk oregano, eller vil det overdøve den delikate smaken av basilikum? En liten mengde oregano kan gi en fantastisk jordaktig dybde, forutsatt at den brukes sparsomt og tilsettes mot slutten. Jeg skal gjøre ferdig bunnen til sausen mens du leter etter urtene ved markedsbodene. Jeg synes at å lage mat sammen er en veldig avslappende måte å avslutte en lang og travel arbeidsuke på. Jeg er enig,
Det lar oss fokusere på en konkret oppgave som gir en umiddelbar og deilig belønning for innsatsen vår. Jeg skal også se etter litt olivenolje av høy kvalitet som er produsert lokalt for å ytterligere forsterke rettens fylde. Det er et klokt tillegg. Kvaliteten på oljen er ofte hemmeligheten bak en virkelig eksepsjonell italiensk pastasauce. Jeg er ganske sulten allerede. Duften av de ferske ingrediensene får meg til å glede meg veldig til middagen vår. Jeg vil sørge for at pastaen koks perfekt, al dente, slik at den beholder strukturen sin når den blandes med sausen. Din oppmerksomhet på de tekniske detaljene i matlagingen er det som gjør at måltidene dine konsekvent overgår enhver restaurant. Jeg setter pris på komplimentet. Jeg synes rett og slett at det alltid har vært en ekstra innsatsen å ta seg tid til å gjøre ting riktig. Jeg kommer tilbake om 20 minutter. Sørg for at varmen holder seg lav slik at tomatene kan småkoke mens jeg er borte. Leksjon 3. Sommerkino. Temperaturen i dag har vært ganske ekstrem. Jeg tror det mest fornuftige valget å finne en innendørsaktivitet ville være. Mange nye filmer slippes på kino om sommeren. Det er den perfekte tiden for en kinoopplevelse. Jeg synes at klimaanlegg på kinosaler med nye filmer gir et sårt tiltrengt fristed under disse intense hetebølgene. Det er for tiden mye hype rundt det nyeste science fiction-eposet som har fått svært positive kritiske anmeldelser. Selv om de visuelle effektene er populært på sosiale medier, er filmens lange varighet et kontroversielt poeng for noen seere. Jeg tror at en kompleks historie krever tilstrekkelig tid for å bli fortalt effektivt og for å utvikle karakterene ordentlig. Jeg kjøper 2 billetter til visningen klokken 7 hvis det fortsatt er ledige seter i sentrum. Synes du vi også burde kjøpe noen forfriskninger, eller burde vi vente til etter filmen med å spise en sen middag? Jeg foretrekker å spise en lett matbit nå og nyte et formelt måltid etterpå, slik at vi kan diskutere filmens temaer. Jeg synes at atmosfæren på et kino under en stor sommerpremiere alltid er fylt med en unik følelse av spenning. Det er en delt opplevelse som er ganske annerledes enn å se en film i isolasjonen i sin egen stue. Jeg skal sjekke om det vises noen spesialutgaver eller bakkulissene-funksjoner ved siden av hovedfunksjon. Det hadde vært veldig interessant. Jeg liker alltid å lære om de tekniske utfordringene filmskaperne måtte overvinne. Jeg møter deg ved inngangen til det 3. auditoriet når du har sikret deg billettene våre fra den automatiske kiosken. Utmerket. Jeg vil også sørge for at jeg har slått av mobiltelefonen min for å unngå forstyrrelser under forestillingen. Jeg gleder meg til dette. Jeg synes at en god film er en utmerket måte å forflytte seg til en annen verden på. Jeg er helt enig. Magien i kinoen er en tidløs form for underholdning som aldri mister sin appell for meg. Vi ses innom noen minutter. Sørg for at du får en plass med fri sikt til hele skjermen. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg er spent på å se om denne filmen lever opp til de høye forventningene kritikerne har skapt. Leksjon 4. Politisk retorikk. Språket som brukes i disse politiske tallene fra midten av århundret er bemerkelsesverdig kraftfullt og følelsesladet, ikke sant? Det er det sannelig. Noen av disse angrepene er skammelig rettet mot nettopp de delene av samfunnet som har kjempet så hardt for fremgang. Denne typen retorikk ble ofte brukt for å konsolidere makt ved å skape en følelse av splittelse mellom de ulike sosiale klassene.
Det er mye hype i moderne statsvitenskap om at slikt populistisk språk skal komme tilbake i moderne global politikk. Selv om stilen er i tilbakegang igjen, er dens innvirkning på den langsiktige stabiliteten til demokratiske institusjoner fortsatt et kontroversielt tema. Jeg mener at det som historikere er vårt ansvar å analysere disse mønstrene, opplyse offentligheten om konsekvensen av dem. Jeg skal skrive et sammenlignende essay som undersøker likhetene mellom historiske og moderne former for politisk overtalelse. Tror du at mediet en tale blir holdt gjennom endrer den grunnleggende naturen til budskapet? Absolutt. Overgangen fra radio til fjernsyn, og nå til sosiale medier, har endret hvordan retorikk konsumeres betraktelig. Jeg vil fokusere forskningen min på de spesifikke språklige virkemidlene som brukes for å fremkalle frykt og lojalitet i lytteren sin. Ditt fokus på språkets psykologiske innvirkning vil gi en svært verdifull dimensjon til vårt kollektive forskningsprosjekt. Jeg synes at de mest effektive tallene er de som appellerer til publikums høyeste idealer snarere enn deres laveste frykt. Dessverre viser historien oss at sistnevnte ofte er mer effektivt på kort sikt for å få politisk momentum. Jeg skal ferdigstille oversettelsen av de utenlandske adressene, slik at de kan inkludere dem i vår internasjonale studie neste måned. Utmerket. Et tverrkulturelt perspektiv vil hjelpe oss å forstå om disse retoriske strategiene virkelig er universelle. Jeg er fast bestemt på å sørge for at funnene våre presenteres på en måte som er tilgjengelig for allmennheten, ikke bare akademikere. Jeg deler din besluttsomhet. Kunnskap om historie er det beste forsvaret mot å bli manipulert av nåtidens retorikk. Jeg skal fullføre analysen min av statsministerens tale før universitetsarkivet stenger for kvelden. Jeg skal bli litt lenger for å se gjennom avisutklippene fra den tiden for å se hvordan publikum reagerte på talen. Leksjon 5. Motetilbehør. Basen på denne aftenkjolen er nesten ferdig, men den krever en siste finpuss for å virkelig løfte den helhetlige estetikken. Vi bør begynne å velge ut tilbehør til antrekkene våre snart, slik at hele kolleksjonen ser helhetlig ut på catwalken. Lykke til, Tess. La oss gå på shopping og finne de spesifikke plaggene som vil utfylle teksturen til disse stoffene. Det er mye hype rundt den maksimalistirske trenden, som innebærer å bruke mange dristige og varierte tilbehør samtidig. Selv om det er trendy blant yngre designere, er det kontroversielt fordi det lett kan bli overveldende og miste sin eleganse. Jeg tror at et enkelt, høykvalitets statementplagg ofte er mer effektivt enn en mengde mindre, distraherende elementer. Jeg skal se etter noen vintage gullgjenstander som vil gi en følelse av tidløs raffinement til de minimalistiske designene. Synes du vi burde innlemme noen moderne materialer, som resirkulert plast eller industrimetaller, i smykkene? Det ville stemme perfekt overens med det stadig økende fokuset på bærekraft og innovasjon i den globale motebransjen. Jeg skal organisere et møte med lokale håndverkere som spesialiserer seg på håndlagde lærbelter og eksklusivt fottøy. Din evne til å finne talentfulle samarbeidspartnere er det som gir merkevaren vår dens unike og høyt respekterte karakter i markedet. Jeg synes at det rette tilbehøret kan endre hele stemningen i et antrekk, og forvandle det fra hverdagsantrekk til formelt kveldsantrekk. Det er faktisk detaljene som skiller et rent godt klesplagg fra et virkelig eksepsjonelt kunstverk som kan brukes. Jeg skal ferdigstille tilbehørslisten i kveld, og sørge for at vi holder oss innenfor det tildelte budsjettet for høstutstillingen.
Utmerket. Jeg vil fokusere på den endelige tilpasningen av hovedkolleksjon for å sikre at proporsjonene er helt perfekte. Jeg er sikker på at vår oppmerksomhet på disse små detaljene vil resultere i en svært vellykket og høyt rost utstilling. Jeg deler din tillit. Vår kombinerte visjon og dedikasjon til kvalitet er våre viktigste konkurransefortrinn. Vi sees i morgen tidlig for å se gjennom skissene til skokolleksjon før vi besøker produksjonsanlegget. Jeg gleder meg til det. Jeg er spent på å se hvordan ideene våre til tilbehøret vil integreres med resten av kolleksjonen. Leksjon 6. Forfriskende valg. Vi må sørge for at drikkeutvalget vårt passer til de høye temperaturene som er varslet for hagefesten. Hva med limonade? Hjemmelaget limonade høres utrolig forfriskende ut til en slik utendørsanledning. Det er et utmerket forslag. La oss ta med flere store glassdispensere for å sikre at det er nok til hver gjest. Det er for tiden mye hype rundt tilsetning av frisk lavendel eller mynte i tradisjonelle limonadeoppskrifter. Selv om disse variasjonene er trendy, synes noen gjester at blomsternotene er ganske kontroversielle i drikkene sine. Jeg tror at å tilby både en klassisk versjon og en botanisk versjon ville tilfredsstille alle deltakerne våre. Jeg skal kjøpe en betydelig mengde økologiske sitroner fra det lokale markedet for å garantere den beste smaken. Vil dere også lage et sukkerfritt alternativ for de som er bevisste på kaloriinntaket sitt? Jeg har faktisk tenkt å bruke et naturlig søtningsmiddel for å sikre at drikken forblir tilgjengelig for alle. Jeg synes at presentasjonen av drinken er like viktig som selve smaken for et formelt arrangement. Jeg er enig. Vi skal pynte hvert glass med en tynn sitronskive og en kvist friske urter for et elegant preg. Jeg vil organisere isleveringen for å sikre at drikkene forblir perfekt avkjølte utover ettermiddagen. Det er en kritisk logistisk detalj, ettersom lunken limonade garantert ville vært skuffende i denne sommervarmen. Jeg skal også sørge for at vi har tilstrekkelig med gjenbrukbare sugerør i glass for å opprettholde våre miljøstandarder. Din forpliktelse til bærekraft er beundringsverdig og gjenspeiler vårt profesjonelle omdømme som eventplanleggere. Jeg er sikker på at gjestene våre vil sette pris på innsatsen vi har lagt ned i disse små detaljene. Jeg deler din tillit. En godt tilberedt drikke kan ofte være høydepunktet på et vellykket sosialt sammenkomst. Jeg skal nå gå videre til å ferdigstille forrettmenyen mens du begynner å forberede sitronbasen. Jeg gleder meg til å smake på det endelige resultatet når vi har oppnådd den perfekte balansen mellom sødme og syre. Leksjon 7. Skogbevaring. Det store omfanget av avskogingen i denne regionen er virkelig ødeleggende for det lokale økosystemet. Problemet er at når en gammel skog hugges ned, vokser den ikke tilbake igjen selv etter mange tiår. Det biologiske mangfoldet som finnes i disse gamle lundene er uerstattelig og kan ikke gjenskapes av nye plantasjer. Det er mye hype rundt karbonkredittprogrammer, men deres faktiske effektivitet er fortsatt et kontroversielt tema. Selv om det er en trend at selskaper hevder å være karbonnøytrale, fortsetter tap av gammelskoger uforminsket. Jeg mener at myndighetene må implementere strengere reguleringer for å beskytte disse viktige naturressursene mot industriell utnyttelse. Jeg skal sette sammen en rapport om nedgangen i stedegne arter som utelukkende er avhengig av dette spesifikke skoghabitatet.
Tror du at allmennheten virkelig forstår de langsiktige konsekvensene av å miste disse urskogene? Dessverre prioriterer mange kortsiktige økonomiske gevinster fremfor å bevare planetens helse. Jeg vil presentere funnene våre på det internasjonale miljøtoppmøtet for å øke bevisstheten blant globale beslutningstakere. Det er et nødvendig skritt. Internasjonalt press er ofte den eneste måten å påvirke lokal miljøpolitikk effektivt. Jeg opplever at når en skog først går tapt, forringes jordkvaliteten så raskt at skogplanting blir nesten umulig. Faktisk blir de komplekse symbiotiske forholdene mellom trærne og soppene i jorden ødelagt permanent. Jeg skal koordinere med lokalsamfunnet for å etablere en vernet sone som forblir uberørt av kommersielle interesser. Din dedikasjon til denne saken er inspirerende og avgjørende for overlevelsen til de gjenværende villmarksområdene. Jeg er fast bestemt på å sørge for at fremtidige generasjoner fortsatt kan oppleve majesteten til en uforstyrret gammel skog. Jeg deler din besluttsomhet. Vi må opptre som stemmer for de naturlige vesenene som ikke kan snakke for seg selv. Jeg skal ferdigstille dataregistreringene for i dag før solen går ned og vi mister sikten vår i felten. Jeg skal hjelpe deg med det tunge utstyret når vi er på vei tilbake til forskningsstasjonen i kveld. Leksjon 8. Flyttehistorikk. Vi må sørge for at vi har de kronologiske detaljene i Paulus' tidlige liv dokumentert med absolutt presisjon. Familien hans flyttet til Toronto i Ontario i Canada da Paul var 9 år gammel. Det var en betydelig overgang. Jeg har oppdaget at den unge gutten ikke var særlig interessert i tradisjonelle akademiske fag de første årene der. Det er mye hype i nyere biografier om hans antatte geni, men bevisene tyder på at han slet i starten. Det er kontroversielt om hans senere suksess skyldtes miljøet i Canada eller hans medfødte utholdenhet. Jeg tror at det kulturelle mangfoldet i Toronto spilte en viktig rolle i å forme hans unike verdensbilde og kunstneriske stil. Jeg skal kryssreferere disse datoene med de lokale skolens journaler for å bekrefte hans oppmøte og akademiske prestasjoner. Tror du at det flyttet til et nytt land i en så formativ alder påvirket hans ønske om å reise senere i livet? Det er høyst sannsynlig. Tidlig eksponering for forskjellige kulturer fremmer ofte en livslang nysgjerrighet om verden. Jeg vil undersøke det spesifikke nabolaget der familien hans bodde for å forstå den sosiale konteksten rundt oppveksten hans. Det vil gi en rik bakgrunn for fortellingen vår og hjelpe leserne med å visualisere hans tidlige miljø. Jeg synes at hans tidlige brev til søskenbarna hjemme avslører en følelse av lengsel etter hans opprinnelige fødested. Disse personlige dokumentene er uvurderlige for å fange den emosjonelle virkeligheten av immigrantopplevelsen i den tiden. Jeg skal oversette de resterende brevene innen slutten av denne uken, slik at de kan inkludere dem i det 3. kapitlet. Din omhyggelige tilnærming til research er nettopp det denne biografien krever for å kunne betraktes som et definitivt verk. Jeg er fascinert av hvordan hans tidlige kamper i en ny by til slutt ble grunnlaget for hans største prestasjoner. Det er en klassisk fortelling om motstandskraft som fortsetter å resonnere med mange mennesker i vårt moderne samfunn. Jeg vil fortsette å undersøke farens yrkesliv for å se hvordan det påvirket familiens stabilitet. Jeg gleder meg til å gjennomgå funnene dine. Hver detalj vi avdekker bringer oss nærmere den sanne essensen av livet hans. Leksjon 9.
Stressmestring? Vi har diskutert viktigheten av mindfulness, men det finnes andre fysiske aktiviteter som kan redusere stresset ditt betraktelig. Jeg skal prøve det. Har du flere forslag til hvordan jeg kan håndtere angsten min mer effektivt? En annen teknikk er å trene regelmessig. Selv en rask spasertur kan endre hjernekjemien og forbedre humøret. Det er en trend om høyintensiv intervalltrening, men jeg synes det er noe kontroversielt for nybegynnere. Jeg tror at konsistens er mye viktigere enn intensitet når du først etablerer en ny fysisk rutine. Jeg synes timeplanen min er så krevende at jeg ofte sliter med å finne en gang 30 minutter til personlig trening. Jeg skal hjelpe deg med å identifisere spesifikke tidsvinduer i din daglige kalender som kan dedikeres til ditt velvære. Foreslår du at jeg bør prioritere morgentrening eller kveldstrening for å oppnå best mulig fysiologisk resultat? Det avhenger av din personlige døgnrytme. Morgentrening gir imidlertid ofte et energiboost for dagen. Jeg skal prøve å få inn en kort yogaøkt i rutinen min før jeg drar på kontoret i morgen. Det er en utmerket start. Yoga kombinerer fysisk bevegelse med pustekontroll, noe som er ideelt for stressreduksjon. Jeg synes at når jeg er fysisk aktiv, forbedres evnen min til å løse komplekse problemer på jobb ganske merkbart. Faktisk er fysisk helse og kognitiv funksjon dypt sammenkoblet på måte vi bare så vidt har begynt å forstå. Jeg skal også undersøke kostholdsvanene mine for å se om de bidrar til følelsene mine av utmattelse og stress. Et balansert kosthold er en annen grunnleggende helsepilar som vil støtte din innsats for å opprettholde faglig dyktighet. Jeg føler meg mye mer optimistisk med tanke på min evne til å gjenvinne kontroll over livet mitt med disse praktiske strategiene. Det er jeg glad for å høre. Små, bevisste endringer er den mest effektive måten å oppnå en varig transformasjon på. Jeg vil føre logg over fremgangen min og dele det med dere under vår neste konsultasjon neste uke. Jeg gleder meg til det. Jeg er sikker på at du vil merke en betydelig forbedring i din generelle livskvalitet. Leksjon 10. Kaffebestilling. God morgen, Anna. Det er en glede å se deg igjen så tidlig på denne travle tirsdagsmorgen. God morgen, kan jeg få en latte? Jeg har en lang dag med rettssaker foran meg i dag. Ja visst, hvilken størrelse ønsker du på drikken din i dag? Vi tilbyr vanlig, stor og et ekstra stort alternativ. Jeg tror en stor latte vil være tilstrekkelig til å holde meg fokusert under morgenvitneforklaringene. Det er mye hype rundt vårt nye havremelkalternativ, som har blitt et veldig populært valg blant kundene våre. Selv om plantebasert melk er populær, synes jeg kontroversen om miljøpåvirkningen sammenlignet med meieriprodukter er ganske interessant. Jeg tror at å tilby et variert utvalg lar hver enkelt person tilpasse kjøpene sine til sine personlige verdier. Jeg skal også ta med et lite utvalg av dine nybakte mandelbiskotti for å dele med kollegene mine senere. Jeg skal lage dem til deg med en gang. De ble tatt ut av ovnen for bare 15 minutter siden. Synes du at atmosfæren på kafeen endrer seg betraktelig når morgenrushet er over? Ja, miljøet blir mye roligere, noe mange av våre frilansklienter synes er ideelt for arbeidet sitt. Jeg betaler med mobilenheten min for å fremskynde transaksjonen, ettersom jeg må være fremme ved tinghuset innen klokken 9.
Jeg forstår viktigheten av punktlighet i ditt yrke. Jeg skal sørge for at bestillingen din blir fullført raskt. Jeg synes at kvaliteten på kaffen her er gjennomgående bedre enn alle andre etablissement i dette distriktet. Vi er svært stolte av å hente bønnene våre fra bærekraftige gårder og opplære våre ansatte til de høyeste standardene. Vi sees igjen i morgen tidlig. Jeg håper dagen din på kafeen blir produktiv og hyggelig. Takk, Anna. Jeg ønsker deg lykke til med dagens juridiske saker, og ser frem til ditt neste besøk. Jeg drar nå. Takk for den utmerkede servicen og den forfriskende starten på min profesjonelle dag. Det er alltid en glede for meg å hjelpe deg. Jeg har lagt biskotien din i en sikker pose for enkel transport. Leksjon 11. Nasjonale bekymringer. Retorikken som brukes i denne talen er tidlig utformet for å appellere til en bred følelse av nasjonal identitet og felles formål. Jeg føler det samme. Det er viktig at myndighetene tar tak i de underliggende årsakene til sosial fragmentering. Jeg har observert at en trend i diskursen på sosiale medier ofte forverrer splittelsene i vår moderne nasjon. Det er mye hype rundt nye lovforslag, men det er fortsatt kontroversielt om de virkelig vil oppnå rettferdighet. Jeg mener at effektivt lederskap krever evnen til å lytte til bekymringene til alle innbyggere, uavhengig av bakgrunn. Jeg synes at de mest presserende problemene for den gjennomsnittlige personen er økonomisk stabilitet og tilgang til helsetjenester av høy kvalitet. Jeg skal innlemme en diskusjon om disse samfunnstrendene i seminaret mitt om moderne styring i ettermiddag. Tror du at en sentralisert regjering er mer effektiv til å håndtere kriser enn et desentralisert provinsielt system? Det er en kompleks debatt, mens sentralisering gir fart, tillater desentralisering løsninger som er skreddersydd til lokale behov. Jeg vil undersøke de historiske presedenssene for vellykkede nasjonale forsoningsprogrammer i andre demokratiske land. Det ville være et verdifullt bidrag til avdelingens pågående prosjekt om sosial samhørighet og politisk stabilitet. Jeg opplever at ungdommen i økende grad blir desillusjonert av de tradisjonelle politiske prosessene og søker nye former for engasjement. Vi må finne måter å integrere stemmene deres i statens formelle strukturer for å sikre demokratiets fremtid. Jeg skal utarbeide et utkast til vårt samarbeidsdokument om digitale mediers innvirkning på opinionen innen fredag. Utmerket. Jeg vil fokusere på den statistiske analysen av de nylige valgresultatene for å gi et solid empirisk grunnlag. Jeg håper at den nåværende administrasjonen vil ta konkrete skritt for å oppfylle sine løfter om nasjonal enhet. Jeg deler håpet ditt. Vi må imidlertid forbli kritiske og objektive i vår analyse av deres påfølgende lovgivningstiltak. Jeg vil fullføre gjennomgangen av de nåværende policydokumentene før jeg drar til kveldsforelesningen min på byens campus. Vi sees på fakultetsmøtet i morgen tidlig, hvor vi kan diskutere fremgangen vår mer detaljert. Leksjon 12. Franklins innovasjoner. Benjamin Franklin var en virkelig bemerkelsesverdig skikkelse hvis bidrag spenner over en rekke ulike studiefelt, offentlig tjeneste. I tillegg til vitenskapelig forskning var Franklin også en oppfinner som forsøkte å løse praktiske problemer for fellesskapets beste. Han nektet berømt å patentere oppfinnelsene sine, i den tro at de burde brukes fritt av alle medlemmer av samfunnet. Det er mye hype rundt hans eksperimenter med elektrisitet, som var et svært kontroversielt tema i det 18. århundre.
Selv om drageeksperimentet hans er en trendhistorie i historiebøkene, var arbeidet hans med væsketeorien om elektrisitet langt mer betydningsfullt. Jeg tror at hans største oppfinnelse faktisk var lineavleden, som reddet utallige bygninger fra brann. Jeg skal forberede en presentasjon for de besøkende studentene som fremhever hans rolle som grunnlegger og diplomat. Synes du det er imponerende hvordan han klarte å balansere sine vitenskapelige sysler med sitt betydelige politiske ansvar? Han hadde faktisk et usedvanlig nivå av intellektuell energi og et dypt engasjement for fremme av menneskelig kunnskap. Jeg vil undersøke arbeidet hans med bifokale linser og hvordan det revolusjonerte optometrifeltet for millioner av mennesker. Det er et annet eksempel på hans evne til å anvende vitenskapelige prinsipper for å forbedre hverdagen til vanlige individer. Jeg synes at selvbiografien hans gir et fascinerende innblikk i hans disiplinerte tilnærming til selvutvikling og moralfilosofi. Det er fortsatt et av de mest innflytelsesrike verkene i sjangeren, og tilbyr en plan for personlig og profesjonell utvikling. Jeg skal sørge for at den interaktive skjermen på trykkpressen hans fungerer som den skal for museumsbesøkende i helgen. Det er en populær utstilling, ettersom den lar folk oppleve den arbeidskrevende prosessen med å formidle informasjon tidligere. Jeg er takknemlig for å jobbe i et miljø som feirer arven etter et så mangesidig og briljant individ. Jeg deler din oppfatning. Franklins liv er et bevis på nysgjerrighetens kraft og viktigheten av samfunnsengasjement. Jeg skal ferdigstille utstillingsetikettene i ettermiddag for å sikre at den historiske konteksten presenteres tydelig og nøyaktig. Jeg skal hjelpe deg med den endelige utformingen av gjenstandene for å sikre at utstillingens narrative flyt er logisk. Leksjon 13, babymote. Det er fascinerende å se hvordan markedet for babyklær har utvidet seg til å inkludere slike høykvalitets- og stilige alternativer. Ja, jeg har lett etter søte babyklær i flere uker. Har du funnet noen som fanget oppmerksomheten din? Jeg har lagt merke til flere sett i økologisk bomull som ser ut til å være både estetisk tiltalende og skånsomme mot en nyfødtshud. Det er mye hype rundt bærekraftig mote for barn, noe som er en trend blant moderne foreldre i dag. Selv om det er trendy, er den høye prisen på disse etiske merkene fortsatt et kontroversielt tema for mange familier. Jeg tror at det er bedre å investere i noen for slitesterke og høykvalitetsplagg enn å kjøpe mange billige, syntetiske ting. Jeg skal sjekke etikettene for å sikre at disse plaggene er fri for skadelige fargestoffer eller kjemiske behandlinger. Tror du at de kjønnsnøytrale fargepalettene som er populære for tiden vil forbli i mote særlig lenge? Jeg mistenker at de vil det. De tilbyr et sofistikert og moderne alternativ til de tradisjonelle rosa og blå kategoriene. Jeg skal kjøpe dette settet med myke strikkeluer for å sikre at babyen holder seg varm på turene våre i parken. Det er et praktisk valg. Spedbarn mister en betydelig mengde kroppsvarme gjennom hodet, så beskyttelse er viktig. Jeg synes at det handler disse små tingene gjør at virkeligheten av den kommende fødselen føles mye mer håndgripelig og spennende. Det er en betydelig livsovergang, og det å forberede det fysiske miljøet er en viktig del av den emosjonelle reisen. Jeg skal også se etter en komfortabel og trygg bæresele som lar meg forbli mobil samtidig som jeg holder babyen tett inntil meg. Jeg har lest flere anmeldelser av de nyeste ergonomiske designene som prioriterer både spedbarnets komfort og foreldrenes holdning.
Jeg er takknemlig for hjelpen din i dag. Det er mye lettere å ta disse avgjørelsene med hjelp fra en venn du stoler på. Jeg er glad for å kunne støtte deg i denne viktige tiden. Det er en glede å se deg så godt forberedt for din nye rolle. Jeg skal fullføre kjøpene mine nå, og så kan vi kanskje nyte en formell tekopp på kafeen over gaten. Det høres ut som en herlig måte å avslutte ettermiddagen vår på. Jeg skal bære handleposene dine til bilen for deg. Leksjon 14. Sportsodds. Vi må analysere dataene objektivt for å forstå de enorme utfordringene som er involvert i å nå elitenivået innen profesjonell idrett. Det er mange strøm å bli stjerner i enhver sport, spesielt golf, hvor konkurransen er usedvanlig hard. Oddsen er faktisk så liten at det er mye større sjanse for å vinne i et stort nasjonalt lotteri enn å bli profesjonell. Det er mye hype rundt unge vidunderbarn, men realiteten av presset de står overfor er et kontroversielt tema innen idrettspsykologi. Selv om trendfokuset ofte er på det fysiske talentet, blir den mentale motstandskraften som kreves for å lykkes ofte undervurdert. Jeg mener at myndighetene og idrettsorganisasjonene bør gi mer støtte til idrettsutøvere som ikke når opp til profesjonelt nivå. Jeg skal utarbeide en detaljert oversikt over karrierebanene til idrettsutøvere i din spesifikke aldersgruppe og ferdighetsnivå. Tror du at de siste fremskrittene innen sportsteknologi har gjort veien til suksess enklere eller vanskeligere? Teknologi har gitt bedre treningsverktøy, men den har også økt den generelle prestasjonsstandarden, noe som har gjort konkurransen enda tøffere. Jeg vil fortsette å vie meg til treningsrutinen min, uavhengig av de statistiske sannsynlighetene for min endelige suksess. Det er det nivået av dedikasjon som skiller de som liker sporten fra de som har en sjanse til en profesjonell karriere. Jeg synes at disiplinen jeg har lært gjennom konkurransegolf er verdifull i alle områder av mitt personlige og profesjonelle liv. Faktisk er egenskapene utholdenhet og fokus overførbare ferdigheter som vil tjene deg godt i enhver fremtidig bestrebelse. Jeg skal rådføre meg med treneren min for å forbedre mitt korte spill, ettersom dataene indikerer at det er den viktigste faktoren for forbedring. Det er en strategisk avgjørelse. Å mestre de subtile aspektene ved spillet gir ofte de største konkurransefortrinnene over tid. Jeg er takknemlig for din ærlige vurdering av landskapet. Det lar meg nærme meg målene mine med et realistisk perspektiv. Det er mitt profesjonelle ansvar å gi deg en klar og nøyaktig forståelse av sportsverdenen du går inn i. Jeg går tilbake til øvingsområdet nå for å anvende innsikten vi har diskutert i løpet av dagens økt. Jeg ønsker deg lykke til. Husk at selv om oddsen er liten, er den ikke umulig for de med eksepsjonell drivkraft. Leksjon 15. Håndterbare biter. Jeg har erfart at teamets produktivitet har blitt betydelig forbedret siden vi tok i bruk denne nye metoden for å organisere utviklingssyklusene våre. Det deler opp arbeidet i håndterbare deler, og jeg kan se hvordan det ville være gunstig for å opprettholde et høyt fokusnivå. Ved å fokusere på mindre, oppnåelige mål, kan vi unngå følelsen av å bli overveldet av prosjektets totale omfang. Det er mye hype rundt smidige metoder i teknologisektoren, men implementeringen av dem kan være ganske kontroversiell. Selv om trenden går mot rask iterasjon, må vi sørge for at vi ikke ofrer programvarens langsiktige arkitektoniske integritet. Jeg tror at en balansert tilnærming, som kombinerer grundig planlegging med fleksibel utførelse, er den mest effektive strategien for teamet vårt.
Jeg skal tildele hovedkomponentene i det nye brukergrensesnittet til seniorutviklerne innen slutten av denne ettermiddagen. Synes du at regelmessige stående møter bidrar til å identifisere potensielle flaskehalser før det blir betydelige problemer? Disse korte daglige oppfølgingene sikrer faktisk at alle teammedlemmene er på plass og har ressursene de trenger for å lykkes. Jeg vil utarbeide en fremdriftsrapport for hovedstyret for å demonstrere effektivitetsgevinstene vi har oppnådd denne måneden. Det vil være svært nyttig. Datadrevne bevis på vår suksess er avgjørende for å sikre fremtidig finansiering til våre innovative prosjekter. Jeg opplever at når forventningene er klare, forblir moralen i teamet høy selv i perioder med høyt profesjonelt press. Tydelig kommunikasjon er grunnlaget for effektiv ledelse og nøkkelen til å levere et produkt av høy kvalitet til rett tid. Jeg skal også undersøke om vi kan integrere noen automatiserte testverktøy for å effektivisere kvalitetssikringsprosessen vår ytterligere. Det er et proaktivt forslag som kan spare avdelingen betydelig tid og ressurser på lang sikt. Jeg gleder meg til å se de endelige resultatene av denne sprinten. Jeg er sikker på at vi vil overgå våre resultatmål. Jeg deler din optimisme. Engasjementet og den tekniske ferdigheten til vårt nåværende team er virkelig imponerende og gir oss et konkurransefortrinn. Jeg skal tilbake til arbeidsstasjonen min nå for å ferdigstille dokumentasjon for den kommende programvareutgivelsen på fredag morgen. Jeg er tilgjengelig hvis du trenger hjelp med de tekniske spesifikasjonene eller de endelige utrullingsprosedyrene. Leksjon 16. Konkurransedyktig dagligvarehandel. Jeg har undersøkt prisen på økologiske produkter på dette nyopprettede markedet for å finne ut om det er bærekraftig for våre ukentlige utgifter. Ja, prisene er ganske konkurransedyktige sammenlignet med andre supermarkeder i området, noe som er en betydelig fordel for lokalsamfunnet. Det er interessant fordi det var mye hype som antydet at en økologisk spesialbutikk ville være uoverkommelig dyr. Selv om det er en vanlig antagelse, reduserer den trendmessige overgangen mot lokale innkjøp ofte logistikkostnadene forbundet med transport. Noen synes det er kontroversielt at tradisjonelle supermarkeder fortsatt dominerer markedet til tross for at de ofte har dårligere kvalitet på ferske varer. Jeg tror at etter hvert som forbrukerne blir mer kunnskapsrike om ernæring, er de mer villige til å støtte bedrifter som prioriterer helse fremfor profittmarginer. Jeg skal undersøke om de tilbyr et lojalitetsprogram for å redusere kostnadene for våre profesjonelle cateringartikler ytterligere. Tror du at tilstedeværelsen av dette markedet vil tvinge de større kjedene til å senke prisene sine for å forbli relevante? Det er en sterk mulighet, ettersom sunn konkurranse vanligvis gagner forbrukeren ved å fremme innovasjon og overkommelighet. Jeg skal kjøpe et utvalg av disse arvestomatene for å teste kvaliteten på lageret deres i kveld. Gi meg gjerne din vurdering, da jeg vurderer å foreslå denne leverandøren til vår kommende bedriftsskala. Jeg synes at den estetiske innredningen av butikkfasaden deres også er mye mer innbydende enn det sterile miljøet i en typisk matbutikk. Riktignok går det menneskelige elementet i handel ofte tapt i større bedriftsstrukturer, men det trives her. Jeg skal også spørre om de tilbyr en leveringstjeneste for personer med begrenset mobilitet i nabolaget. Det ville være en prisverdig tjeneste som utvilsomt ville styrke forholdet deres til lokalbefolkningen. Jeg er optimistisk med tanke på at dette etablissementet vil blomstre hvis de opprettholder denne balansen mellom kvalitet og konkurransedyktige priser. Jeg deler din optimisme.
Det er oppmuntrende å se en liten bedrift utfordre status quo med en så robust strategi. Jeg skal tilbake til kontoret nå, men jeg har tenkt å gjøre hele ukentlig innkjøp her på lørdag morgen. Jeg skal bli med deg da, siden jeg er ivrig etter å se hele beholdningen deres når den nye forsendelsen kommer. Leksjon 17. Menneskelig prestasjon. Når vi reflekterer over artshistorien vår, er den store omfanget av våre kollektive prestasjoner virkelig svimlende. Vi har bygget uovertrufne læringssentre og åpnet offentlig skole for alle, og sørget for at kunnskap ikke lenger er et privilegium for eliten. Det er et bevis på vår nysgjerrighet at vi har splittet atomet og utforsket himmelen for å forstå vår plass i kosmos. Det er mye hype rundt vår nåværende teknologiske æra, men vi må ikke glemme de grunnleggende oppdagelsene fra fortiden. Noen antyder at vår raske fremgang er kontroversiell fordi den ofte overgår våre etiske hensyn angående ny teknologi. Jeg synes at det trendy fokuset på kortsiktig innovasjon noen ganger tilslører det langsiktige målet om universell menneskelig blomstring. Vi må strebe etter å sikre at den vitenskapelige forskningens ånd forblir knyttet til en forpliktelse til det felles beste. Tror du at den digitale tidsalderen vil produsere læringssentre som overgår de store universitetene fra tidligere århundrer? De vil helt sikkert bli mer tilgjengelige, selv om dybden i tradisjonell forskning fortsatt er en standard vi må strebe etter å opprettholde. Jeg vil fortsette kjempe for bevaring av fysiske biblioteker selv om vi migrerer kunnskapen vår til skyen. Det er viktig, for en fysisk forbindelse til historien vår gir et grunnlag som digitale data ikke kan gjenskape. Jeg synes det er inspirerende at vi har gått fra grunnleggende overlevelse til å debattere universets grunnleggende lover. Reisen fra primitive verktøy til interstellare sonder er faktisk en fortelling om ubarmhjertig ambisjon og intellekt. Jeg skal utarbeide en forelesningsserie som fremhever disse sentrale øyeblikkene for menneskelig fremgang for de nye studentene. Jeg ser frem til å samarbeide om det prosjektet, da det er viktig for neste generasjon å forstå sin arv. Jeg er sikker på at vår evne til undring vil fortsette å drive oss mot enda større høyder av oppdagelse. Jeg deler den tilliten. Så lenge vi verdsetter utdanning og utforskning, forblir potensialet til vår arts grenseløst. Jeg begynner disposisjonen i kveld, med start i renessansen og frem til den moderne kvanteæraen. Det er en storslått oppgave å oppsummere historien vår, men det er en oppgave som tydeliggjør veien for fremtiden vår. Leksjon 18. Urban ulikhet. Den visuelle forskjellen mellom disse to tilstøtende nabolagene er en gripende påminnelse om de økonomiske utfordringene byen vår står overfor. Det er et sted hvor alle tilsynelatende har det bra, men det finnes en annen del av byen, den delen hvor noen ikke kan betale husleien sin. Denne inndelingen blir stadig mer kontroversiell ettersom levekostnadene fortsetter å eskalere i storbyområder. Det er en trend med hype rundt byrevitalisering, men det fører ofte til at nettopp de menneskene som trenger støtte forflyttes. Jeg mener vi må utvikle boligpolitikk som prioriterer sosial rettferdighet fremfor ren spekulativ eiendomsutvikling. Jeg synes at de mest levende byene er de som klarer å opprettholde en mangfoldig befolkning som representerer alle økonomiske bakgrunner. Jeg skal presentere forskningen vår om gentrifisering for byrådet for å kjempe for mer inkluderende reguleringsplaner. Tror du at den nåværende trenden med luksuriøse høyhus er bærekraftig gitt mangelen på rimelige alternativer for arbeiderklassen?
Det er ikke bærekraftig på lang sikt, ettersom en by ikke kan fungere uten de essensielle arbeiderne som blir priset ut. Jeg vil organisere et samfunnsforum der innbyggerne i det slite distriktet kan uttrykke sine bekymringer til utbyggerne. Det er et nødvendig skritt for å sikre at fremgang ikke skjer på bekostning av de mest sårbare innbyggerne. Jeg synes det er nedslående at grunnleggende nødvendigheter som bolig og matsikkerhet fortsatt er en kamp for så mange i en så rik nasjon. Det er et systemisk problem som krever en omfattende og medfølende respons fra både offentlig og privat sektor. Jeg skal fortsette å dokumentere historiene til de som bor i den andre delen av byen for å menneskeliggjøre våre statistiske data. Personlige fortellinger er ofte mer overbevisende enn tall når det gjelder å påvirke offentlig politikk og sosial endring. Jeg håper at arbeidet vårt vil bidra til et mer balansert og rettferdig bymiljø for alle innbyggere. Jeg deler håpet ditt. En by er bare så sterk som den svakeste lokalsamfunn, og det er vår plikt å bygge bro over dette gapet. Jeg vil ferdigstille rapporten innen i morgen ettermiddag, slik at jeg er fullt forberedt til kommunestyremøtet på onsdag. Jeg ser frem til å presentere funnene våre. Det er på tide at byen anerkjenner og tar tak i denne dualiteten. Leksjon 19. Systematisk design. Omfanget av dette prosjektet er ganske stort, og vi må sørge for at hver detalj er i samsvar med kundens minimalistiske visjon. Jeg starter alltid med en plan, slik at jeg ikke blir overveldet av det store antallet alternativer som er tilgjengelige. Det er en svært disiplinert tilnærming. Uten en klar struktur er det lett å miste de primære estetiske målene av syne. Det er mye hype i bransjen angående maksimalistisk innredning akkurat nå, noe som er ganske kontroversielt på grunn av sin kompleksitet. Selv om det er trendy, synes jeg at et velorganisert, minimalistisk rom gir et mye roligere miljø for beboerne. Jeg mener at valg av materialer bør være vår første prioritet før vi vurderer dekorative elementer. Jeg skal lage en digital 3D-modell av oppholdsrommet for å visualisere hvordan det naturlige lyset samhandler med ulike teksturer. Tror du at trenden mot smarte hjem etter hvert vil gjøre tradisjonelle interiørdesignprinsipper foreldet? Tvert imot bør teknologi integreres sømløst for å forbedre de klassiske prinsippene for komfort og balanse. Jeg vil kontakte leverandørene våre for å forsikre meg om at det bærekraftige tregulvet vi valgte er på lager. Ditt fokus på bærekraft er viktig, ettersom moderne kunder er stadig mer opptatt av miljøpåvirkningen av hjemmene sine. Jeg synes at en systematisk prosess gir mer kreativ frihet fordi den grunnleggende logistikken allerede er håndtert. Jeg er enig. Når fundamentet er sikkert, kan vi eksperimentere med mer dristige aksentdekorasjoner og belysningsarmaturer. Jeg skal organisere vårt neste møte med arkitekten for å sikre at stikkontaktene er plassert i henhold til møbeloppsettet vårt. Utmerket. Jeg skal ferdigstille budsjettanslagene i kveld for å sikre at vi holder oss innenfor klientens økonomiske rammer. Jeg gleder meg veldig til å se dette tomme rommet forvandlet til et sofistikert og funksjonelt hjem. Det er en givende prosess, og med vår strukturerte plan er jeg sikker på at sluttresultatet blir eksepsjonelt. Jeg sees i studioet i morgen tidlig for å gjennomgå stoffvalgene til hovedsoverommet. Jeg gleder meg til det. En metodisk start er nøkkelen til en vellykket og stressfri kreativ gjennomføring. Leksjon 20. Pizzafyll.
Jeg har brukt flere timer på å forberede denne deigen for å sikre at den får den perfekte teksturen etter å ha blitt stekt ved høy temperatur. Jeg pleier å bruke mozzarellaost, pepperoni og noen skivede grønnsaker for å skape en balansert og tradisjonell smaksprofil. Det er en klassisk kombinasjon, selv om jeg er fristet til å eksperimentere med noen mer håndverksmessige ingredienser i kveld. Det er mye hype rundt bruken av honning eller frukt på pizza, noe som fortsatt er et svært kontroversielt tema blant purister. Selv om disse kombinasjonene er populære i moderne pizzeriaer, tror jeg kvaliteten på skorpen er den viktigste faktoren. Jeg synes at det bruker fersk basilikum fra hagen hvor gir en levende aroma som tørkede urter rett og slett ikke kan gjenskape. Jeg skal følge nøye med på ovnstemperaturen for å sikre at bunnen av pizzaen er sprø mens osten forblir mør. Tror du at typen mel som brukes har en betydelig innvirkning på den endelige næringsverdien i måltidet? Absolutt. Å bruke et høykvalitets, double zero, mel gir en overlegen struktur og en bedre smaksopplevelse for ganen. Jeg vil arrangere toppingen i et symmetrisk mønster for å sikre at hver skive gir en lik fordeling av smaker. Din oppmerksomhet på detaljer er beundringsverdig. En vellaget pizza er like mye et kunstverk som et måltid. Jeg synes at å lage mat fra bunnen av er en mye mer tilfredsstillende opplevelse enn å bestille et ferdiglaget måltid fra en restaurant. Jeg er enig. Det lar oss kontrollere kvaliteten på hver ingrediens og unngå unødvendige tilsetningsstoffer eller konserveringsmidler. Jeg skal lage en lett balsamicosalat som tilbehør for å komplementere ostens fylde. Det er et fornuftig tillegg. Syrligheten i eddiken vil gi en forfriskende kontrast til den smakfulle pizzaen. Jeg er ganske sulten nå som duften av bakedeigen begynner å fylle hele kjøkkenet. Den vil være klar om omtrent 8 minutter. Jeg er spent på å se om samarbeidet vårt har vært en suksess. Jeg skal dekke bordet med det formelle sengetøyet vårt for å feire ferdigstillelsen av vårt kulinariske prosjekt i kveld. Det gleder jeg meg til. Det finnes ikke noe mer givende enn å dele et måltid som er tilberedt med så stor omhu. Leksjon 21. Darwins reise. Biologisk vitenskapshistorie ble fundamentalt endret av ekspedisjonene som ble utført i løpet av det 19. århundre. Beagle og skipet forlot England i 1831. Skipets reise tok Darwin rundt hele verden i løpet av 5 år. Det er fascinerende å tenke på at han bare var 22 år gammel da han startet denne monumentale oppdagelsesreisen. Det er fortsatt mye hype og debatt rundt teoriene hans, som fortsatt er et kontroversielt tema i noen utdanningskretser. Selv om observasjonene hans er trendy innen moderne genomforskning, er motet det krevde å publisere funnene hans virkelig bemerkelsesverdig. Jeg synes at han som hyggelige dagbøker gir en enestående innsikt i utviklingen av teorien om naturlig utvalg. Jeg vil legge vekt på oppholdet hans på Galapagosøyene under forelesningen vår, da det var et avgjørende øyeblikk for forskningen hans. Tror du at Darwin kunne ha kommet til sine konklusjoner uten muligheten til å reise så mye til sjøs? Det er usannsynlig. Eksponeringen for ulike økosystemer og unike arter var avgjørende for å identifisere evolusjonsmønstrene. Jeg vil lage en digital tidslinje for reisen for å hjelpe elevene med å visualisere de enorme avstander mannskapet tilbakelegger. Det vil være et utmerket undervisningsmiddel, ettersom det illustrerer de logistiske utfordringene ved vitenskapelig forskning i den tiden.
Jeg synes det er inspirerende at en enkelt reise kan resultere i et paradigmeskifte som fortsatt påvirker vår forståelse av livet i dag. Det minner oss faktisk om at observasjon og nysgjerrighet er de kraftigste verktøyene en forsker har tilgang til. Jeg vil også nevne kapteinen på skipet, Robert Fitzroy, og hans egne bidrag til meteorologifeltet. Det er et godt poeng. Vitenskapelige fremskritt er ofte et samarbeid, selv om historien bare husker noen få individer. Jeg er spent på å se studentenes reaksjoner når vi diskuterer implikasjonene av arbeidet hans for moderne medisin og økologi. Jeg deler din entusiasme, og forstår vår opprinnelse er grunnleggende for å sette pris på naturens kompleksitet. Jeg blir ferdig med presentasjonslysbildene i kveld, slik at de kan gjennomgå dem før første seminaret i morgen tidlig. Jeg gleder meg til det. Historien om Beagle er et perfekt eksempel på hvordan utforskning driver utvidelsen av menneskelig kunnskap. Leksjon 22, helgespørsmål. Når vi blir introdusert for en ny bekjent i en profesjonell setting, er det høflig å spørre om deres personlige interesser. Hva er et spørsmål du stiller for å lære noens favoritthelgeaktivitet uten å virke for påtrengende? Man kan spørre, hvordan foretrekker du å tilbringe fritiden din når du er borte fra dine profesjonelle plikter? Det er en veldig sofistikert formulering. Det er mye hype rundt bruk av isbryterspørsmål i moderne sosiale nettverk. Selv om slike spørsmål er populære, er det ofte kontroversielt om de fører til en ekte forbindelse eller bare en overfladisk utveksling. Jeg tror at det vise oppriktig interesse for svaret er viktigere enn selve ordlyden i spørsmålet. Jeg skal øve på denne teknikken under bedriftslunsjen som er planlagt kommende fredag ettermiddag. Synes du at folk generelt er ivrige etter å diskutere hobbyene sine, eller foretrekker de å opprettholde en strengt profesjonell grense? De fleste setter pris på et kort avbrekk fra arbeidsrelaterte temaer, forutsatt at samtalen forblir respektfull og passende. Jeg vil forsøke spørre om deres favoritt lokale kulturelle begivenheter for å finne ut om vi deler noen felles intellektuelle interesser. Det er en utmerket strategi. Den gir en naturlig overgang til en diskusjon om kunst, musikk eller lokalhistorie. Jeg synes ofte jeg føler meg mer komfortabel i sosiale situasjoner når jeg har forberedt et repertoar av formelle spørsmål på forhånd. Forberedelse er nøkkelen til selvtillit i enhver form for kommunikasjon, spesielt når du bruker et andrespråk. Jeg vil også observere kroppsspråket til samtalepartneren min for å sikre at jeg er komfortable med emnet. Veldig klokt. Ikke-verbale signaler er like viktige som ordene vi velger for å opprettholde en hyggelig sosial atmosfære. Jeg føler meg mye mer forberedt på å delta i en meningsfull dialog med mine internasjonale kolleger neste uke. Det gleder meg å høre. Din innsats for å mestre nyansene i formell engelsk er virkelig prisverdig og tydelig. Jeg skal fortsette å øve på disse frasene med språkutvekslingspartneren min i kveld for å sikre at de føles naturlige. Jeg gleder meg til å høre om dine erfaringer. Husk at en god samtale er en balanse mellom å snakke og å lytte. Leksjon 23. Utvalg av kafé. Utvalget av bakverk som er tilgjengelig på dette stedet er ganske imponerende. Det er vanskelig å ta et endelig valg. Mandelkrantenten er perfekt, det er signaturretten her, og jeg anbefaler på det sterkeste at du opplever kvaliteten. Jeg bestiller det for deg, og kanskje jeg skal prøve sjokoladekaken for å sammenligne de forskjellige teksturene på deigen.
La oss også be om en kanne med deres fineste Earl Grey-te som tilbehør til vårt utvalg av tradisjonelle franske søtsaker. Det er mye hype rundt denne spesifikke kafeen i reiseguidene, som ofte er en kontroversiell indikator på faktisk kvalitet. Selv om det er en populær restaurant blant turister, besøker de lokale innbyggerne fortsatt stedet på grunn av dens forpliktelse til tradisjonelle bakemetoder. Jeg går bort til disken for å legge inn bestillingen vår, mens du sikrer deg et bord ved vinduet med utsikt over boulevarden. Tror du at den moderne trenden med fusjonsbakverk etter hvert vil erstatte disse klassiske oppskriftene i eksklusive bakerier? Jeg tror det alltid vil være et krav om perfeksjon i tradisjonelle former, selv ettersom nye kulinariske trender dukker opp. Jeg venter her. Jeg synes at atmosfæren på stille morgen på en kafé er det beste tidspunktet for dyp samtale. Jeg er enig. Mangelen på distraksjoner lar oss fokusere utelukkende på kvaliteten på maten og selskapet. Jeg synes det er interessant at en så enkel kombinasjon av mel, smør og mandler kan resultere i en så sofistikert smak. Det er et bevis på konditorens dyktighet, som å styre temperaturen og timingen med absolutt presisjon. Jeg skal også spørre om de tilbyr et utvalg av bakverkene sine i en gaveeske som kan tas med som gave til verten vår. Det ville være en veldig gjennomtenkt gest. Presentasjonen av emballasjen deres er like elegant som selve maten. Jeg er veldig glad for at vi bestemte oss for å stoppe her. Det er en forfriskende pause i vår travle ettermiddag med sightseeing. Jeg deler din oppfatning. En velvalgt matbit i vakre omgivelser er en av de sanne gledene ved internasjonale reiser. Jeg skal fullføre notatene mine om den lokale arkitekturen mens vi venter på at forfriskningene skal serveres ved bordet vårt. Jeg gleder meg til bakverkene kommer. Jeg er sikker på at de vil overgå de høye forventningene som ryktet dere stiller. Leksjon 24. Servicegebyrer. Måltidet var enestående, men jeg må gjennomgå den endelige oppstillingen for å sikre at alle elementene er registrert nøyaktig. Service? Ja, det legges til et lite servicegebyr i tillegg til totalbeløpet, noe som er standard praksis i mange eksklusive etablissementer. Jeg la merke til at det er en fast prosentandel, som er en trend som noen spisegjester synes er ganske kontroversiell. Selv om det er trendy, sikrer at personalet får en rettferdig og konsistent tips uavhengig av gjestens personlige vaner. Jeg mener at selv om tjenesten virkelig er eksepsjonell, bør man fortsatt ha muligheten til å gi en ekstra belønning til personalet. Jeg synes at bekvemmeligheten med et inkludert gebyr forenkler den endelige transaksjonen og forhindrer sosial pinlighet ved bordet. Jeg skal beregne om totalbeløpet stemmer overens med prisene som er oppført på menyen vi fikk i starten. Tror du at servicekvaliteten i formelle restauranter har blitt bedre siden disse obligatoriske avgiftene ble mer vanlige? Det er vanskelig å si, men det gir de ansatte et nivå av økonomisk stabilitet som manglet tidligere. Jeg skal sjekke regningen for å se om drikkevarene også var inkludert i beregningen av servicegebyret i kveld. I denne spesifikke restauranten gjelder gebyret for hele delsummen, som er en vanlig, men omdiskutert bransjestandard. Jeg synes at åpenhet i faktureringsprosessen er avgjørende for å opprettholde omdømmet til en finere restaurant. Jeg er enig. En tydelig og nøyaktig kvittering er den siste finishen på en profesjonell og høykvalitets matopplevelse. Jeg skal bruke bedriftskortet mitt til denne utgiften, ettersom det var en formell forretningskonsultasjon angående den nye fusjonen. Det er passende.
Jeg vil sørge for at du mottar den fysiske kopien av kvitteringen til regnskapsavdelingens arkiver. Jeg er fornøyd med den totale opplevelsen. Personalet var oppmerksomme uten å være påtrengende gjennom hele kvelden. Jeg deler din tilfredshet. Balansen mellom mat av høy kvalitet og profesjonell service er det som definerer en god restaurant. Jeg vil legge igjen en liten ekstra tips til servitøren vår, da hans kunnskap om vinlisten var spesielt imponerende. Det er en generøs og velfortjent gest. Jeg skal fullføre betalingen, og så kan vi dra til operaen. Leksjon 25, sosiale minefelt. Denne delen av museet fanger opp de dype bekymringene og sosiale endringene som definerte siste halvdel av forrige århundre. Du forhandlet privatliv gjennom et minefelt av nye stammer av VD og den stigende skyggen av AIDS i løpet av disse 10 årene. Det var en periode med intens frykt og kontrovers, ettersom det medisinske miljøet kjempet for å forstå og bekjempe disse nye utfordringene. Det er mye hype i dagens medier om den bekymringsløse naturen til den tiden, men virkeligheten var ofte mye mer dyster. Mens mote og musikk er i mote igjen, blir de underliggende sosiale spenningene ofte oversett av ungdommen. Jeg tror at lærdommene vi har lært under den krisen er avgjørende for vår nåværende håndtering av globale folkehelseproblemer. Jeg skal skrive en artikkel for det historiske tidsskriftet som undersøker virkningen av disse helsekrisene på mellommenneskelige forhold. Synes du det er imponerende hvordan enkeltpersoner klarte å finne håp og fellesskap til tross for den rådende usikkerheten? Menneskeåndens motstandskraft er faktisk aller tydeligst når den blir satt på prøve av slike betydelige og personlige trusler. Jeg vil undersøke de kunstneriske bevegelsene som oppsto som en respons på helsekrisene på 1990- og 90-tallet. Kunst har alltid vært et kraftig medium for å bearbeide sosiale traumer og gi en stemme til de som er marginaliserte. Jeg synes at det sett tilbake på disse gjenstandene gir et nødvendig perspektiv på hvor langt vi har kommet innen medisinsk vitenskap. Det tjener også som en påminnelse om at fremgang ofte fødes av nødvendighet og motet til de som nekter å tie. Jeg skal ferdigstille notatene til vår samarbeidsstudie om sosial atferd i perioder med medisinsk usikkerhet i kveld. Utmerket. Jeg vil fokusere på endringene i offentlig politikk som skjedde som et direkte resultat av aktivismen i den perioden. Jeg er takknemlig for at vi har muligheten til å studere disse hendelsene med fordelen av historisk distanse og objektivitet. Jeg deler den oppfatningen. Å forstå fortiden vår er den eneste måten å navigere i de potensielle minefeltene i vår egen fremtid. Jeg går nå videre til neste galleri. Det fokuserer på den teknologiske revolusjon som fulgte de sosiale endringene i den tiden. Jeg skal følge deg snart. Jeg vil bruke noen minutter til på å reflektere over alvoret i informasjonen som presenteres her.